I denne videoen så skal vi se på innstillinger i Windows 10. Disse endrer seg en del fra Windows 7. Vi skal blant annet se på innstillinger for hvordan du legger til en skriver- og skjerminnstillinger, men vi skal også se på en del av de andre innstillingene som er i Windows 10. Jeg starter bare med å gå på startknappen nede til venstre og velge innstillinger i startmenyen. Her kommer jeg da til kontrollpanelet, eller innstillingene som finnes. Jeg skal nå gå gjennom disse. Jeg starter med systeminnstillingene. Det første vi ser er at her får vi en venstre meny med forskjellige oversikt og forskjellige innstillinger. Og til høyre så ser vi da de ulike innstillingene. Som første valg så velger han skjerm, og her kan vi se tilpasningen vi kan gjøre for skjerm. Vi kan identifisere skjerm, vi kan søke etter skjermer, og vi kan koble til trådløse skjermer. I utgangspunktet så er det ikke det så mye man gjør der. Vi kan endre størrelsen på tekst i apper og andre elementer, så at du kan få teksten større på skjermen. Vi kan velge om vi skal ha liggende eller stående skjerm. Og det som kanskje er litt mer interessant, det er at vi kan velge mellom duplisert skjerm og utvidet skjerm. Sånn som nå er det koblet til en ekstra skjerm til den bærbare datamaskinen jeg bruker. Da de er duplisert, så vises det samme innholdet på begge skjermer. Hvis jeg velger utvidet skjerm, så får jeg to forskjellige skjermer som kan ha forskjellig innhold. Hvis jeg velger å vise bare på én eller vis bare på to, så vises alt innholdet bare på enten den ene skjermen eller den andre skjermen. Det mest vanlige på motoret er at du har utvidet skjerm, altså at du ser to forskjellige ting på hver skjerm. Det er en del andre innstillinger. Vi har f.eks. varsling og handlingssentre. Her ser vi en del informasjon som du kan få på handlingssentre. Hvis vi ser her nede til høyre, så ser vi en liten snakkeboble. Det som er litt rart, er at det kalles både handlingssenter og varslinger. Så det er på en måte kjært barn, mange navn. Her ser vi de siste varslingene som kommer. Vi ser også en del hurtigtilganger til forskjellige innstillinger. Vi skal se litt mer på disse senere. Men her kan du altså gjøre en del av innstillingen rundt dette. Det er en del andre systeminnstillinger du kan gjøre. Vi kan gå på apper for å se hvilken programmer som er installert. Vi kan se på flere oppgaver, kjøring, altså hva som skjer i forskjellige situasjoner der, og nettbrettmodus. Det som kanskje er interessant for noen, det er batterisparing. Når dere har bærbar datamaskin er ute og reiser. Det andre som også kan være interessant, er strøm- og hvilemodus. Så jeg går inn på strøm- og hvilemodus. Her kan jeg si hva som skal skje. For eksempel hvis jeg er bare på batteristrøm, så skal han f.eks. slå av skjermen etter en time. Og ved tilkobla strøm, så skal han slå av skjermen etter to timer. Også f.eks. at hvis han står på batteri og ikke er i bruk, etter halv time, så går han i dvalemodus. Mens f.eks. når jeg tilkobler strøm, så vil han aldri gjøre det. Her kan jeg da enkelt gå inn og gjøre endringer på det hvis jeg ønsker det. I venstremenyen her så ser vi lagring. Her kan jeg sette opp forskjellige ting, sånn som f.eks. hvis jeg har musikk, hvor skal det lagres? Skal det lagres på den datamaskinen, eller skal det lagres et annet sted? Her vil jeg foreslå at du lar det stå på de standardinnstillingene som man har i utgangspunktet. Frakoblet kart er noe som er nytt. I Windows 10 så er det en innebygd kartprogram, og her kan man laste ned kart som er ferdig nedlastet før du f.eks. er ute og reiser. Her kan du ha kart både for Norge og andre steder. Og da velger du bare å trykke på plussen, velger hvilket kart du ønsker å laste ned, og så laster den ned det kartet. Standardapper er en oversikt over hvilken program som er koblet til hvilken funksjon. Sånn som for eksempel, her hos meg så er det e-post, som er Outlook, kartprogram for kart, når jeg skal spille musikk, så er det Windows Media Player, osv. Hvis jeg går helt nederst, scroller helt ned her, så kan jeg velge standard app etter filtype. Hvis du for eksempel, når du prøver å åpne et PDF-dokument, ikke får åpne det i det riktige programmet, så kan du velge her standard app etter filtype. Derfor ser vi filtypene her til venstre, og hvilke program som de er knyttet til. Så hvis jeg da for eksempel scroller ned til jeg finner PDF. Vi ser. Gikk vel kanskje litt langt. Her finner jeg
PDF. Og her sier han at PDF-filer i utgangspunktet skal åpnes i Microsoft Edge, som er den Microsoft sin nettleser. Jeg vil jo foretrekke å ha det i Acrobat Reader, så da kan jeg klikke på den, og så kan jeg velge en av de andre. Så hvis jeg nå sier at jeg vil ha det i Acrobat Reader i stedet for, trykker jeg på den, og da vil den da komme i Acrobat Reader neste gang og åpne PDF. Her en pil for å gå tilbake, oppe til venstre, trykker på den, og da er jeg tilbake for å få oversikten. Hvis jeg går her om, så får jeg informasjon om den datamaskinen jeg bruker. De fleste vil selv være her inne, men her får du for eksempel navnet på datamaskinen, hvis du skulle trenge det. Da trykker jeg tilbake en gang til, og da kommer jeg til oversikten over alle innstillingene. Det neste jeg skal vise er hvordan jeg legger til en privat skriver. Og det har blitt veldig enkelt med Windows 10, så jeg går her, enheter. Og hos meg så popper min private skriver opp her nede, så jeg kan bare trykke på den, og så kan jeg velge bruk som standard hvis jeg ønsker det. Her ligger pullprint allerede, så altså jobbskriveren ligger allerede klar. Hvis skriveren du bruker ikke kommer opp automatisk her, så kan du trykke på legg til skriver eller scanner, trykk plussen der, og da vil han søke etter den skriveren. Her er også noen enkle innstillinger, sånn som for eksempel la Windows behandle standardskriver. Og i utgangspunktet så vil han sette opp standardskriver, den skriveren du brukte sist. Her er en del andre innstillinger under enheter også. Du har tilkoblet enheter, som er andre ting sånn som en trådløs mus og så videre. Vi kan ha blåtannet-innstillinger, og så kan vi gå på mus og styreputeinnstillinger. Her kan en gå inn og si hvor følsom musa skal være, og hvor mange linjer den skal scrolle hver gang jeg scroller med musa, og så videre. Under skriving så kan jeg da si at jeg skal ha korrigering av feilstavet ord automatisk på, og utheving av feilstavet ord på. Under autokjør og USB så er det innstillingen for hva skjer når du f.eks. setter inn en minnepinne, så kan den da automatisk lese av innholdet der. Og de lar jeg stå på som standard. Under nettverksinnstillingene så finner vi naturlig nok innstillingen for nettverk. Det første vil jo være trådløs nettverk, altså Wi-Fi. Og her velger du bare nettverket du skal koble til og koble til. Om det er Edrom for å koble til høyskolen sitt nett, eller om det er et privat nettverk. Her finner vi også flymodus, sånn at du kan sette datamaskinen i flymodus hvis du skal ut og fly for eksempel. Og også spesifisere om f.eks. trådløst nett skal være av, eller om blåtann skal være av. Her finner du også databruk, der du kan se hvor mye databruk du har hatt de siste 30 dagene. Her er også lenger ned innstillingen for VPN, oppringt, Ethernet og proxy. Og ingen av de innstillingene er i utgangspunktet relevant i forbindelse med jobben. Når det gjelder VPN til jobben, så skal jeg vise det etterpå i forhold til hvordan du kobler opp det. Personalisering. For å tilpasse den, her kan du velge bakgrunnsfarge. Du kan velge hvilket bilde du vil ha som bakgrunnsbilde. Fargeoppsettet, og hvordan det skal se ut på låsskjermen og tema. Det som kanskje er mer interessant er at du kan gå på start her, og så kan du se f.eks. at han skal vise de mest brukte appene. Det er en standardinnstilling. Apper som nylig er lagt til skal også vises som en standardinnstilling. Vis nylig åpne element i hurtigliste for start ny eller oppgavelinja kan også stå på. Dette er de som står på som standardinnstillinger, og de vil jo anbefale å la stå på. Da skal vi se på tid og språk. Og innstillingen for tid og språk er jo ganske rett fram. I utgangspunktet så vil den stå med korrekt tid. Det kan være at du må endre språkoppsettet. Da går du bare på område og språk, og så velger du Norge og legger til norsk språk ved å trykke på plussen der hvis det trengs det. Hjelpemidler er en type skjermleser, forstørring eller høy kontrast hvis man har behov for det. Under personvern så finner du personverninnstillinger. Der vil du anbefale folk å gå inn og se og lese på de innstillingene som finner der, og se om det er noe som dere mener er relevant for dere.
Oppdatering av sikkerhet blir i utgangspunktet styrt fra høyskolen. Det var de vanlige innstillingene for Windows 10. En annen ting som kan være greit å vite i forhold til innstillingen, er at under varslingssenteret nede til høyre, så jeg trykker på den knappen, så får en del hurtigtilganger her. Sånn som for eksempel alle innstillinger, slå på blåtann, posisjon, hvilket trådløst nett jeg skal koble til, om jeg skal på flymodus, om jeg skal koble til prosjektor.